Ja, lykke til så mye med den kommende valgkampen, og jeg har fått det ærefulle oppdrag å herved erklære den blå trompet for åpnet. Kjære lillesandere, Lars Erling Berntsen, Lillesand FRP. Jeg står på valg for dere, og vil jobbe med at dere får bedre busstilbud i Lillesand. Dere får bybuss. Vi skal ordne sånn at bussene går opp til senteret og til Krokstadåsen. Alle skal ha buss i Lillesand. Jeg vil også jobbe for at eiendomsskatten forsvinner totalt. Det frekt av rådmannen å sette av penger på bok og kreve inn eiendomsskatt. Jeg vil også jobbe for at vi får konsekvensutredet Kjerringland Motorsportsenter. Jeg synes det blir for galt at det skal legges ned og ikke bli konsekvensutredet, så det må vi få gjort. Jeg er også for at vi skal gå imot Helås gågate, for det er bare politikere og som vil ha den. Ingen nesten av Lillesands befolkning ønsker gågate i Lillesand på helårsbasis. Vi har også beredskapshavn og håndverkerhavn på Kokkenes, og de skal ha ut varer. Og hvordan skal de få ut en trailer der hvis gågata er der hele året? Så stem FRP, så får vi gågate i juli. Godt valg. Kjære Lillesand FRP, det har allerede vært noe aktivitet på den YouTube-kanalen. Nå er den offisielt åpnet. Jeg synes det er kjempebra at du ikke ser på alternative måter for å spre vårt budskap ut til velgere, medlemmer og det norske folk. Og jeg gleder meg masse til å følge med på de produktene og de videoene som du ikke lager nå fremover. Lykke til!